damer og herrer, vi har viktig informasjon til dere som har videre forbindelse med innenriksflyvning i Norge. Hvis du har sjekket din bagasje, så må du hente bagasjen og gå gjennom tollen og sjekke bagasjen din på nytt. Dette gjelder all bagasje, også den som er merket til endelig bestemmelsessted, men dette gjelder kun for norske innenriksflyvninger. Reiser du derimot kun med håndbagasje, så kan du gå direkte til gaten din, og det gjelder også dere som har videre forbindelse utenriks, dere kan gå direkte til gaten. Jeg kan også fortelle at etter planen så skal vi parkere på en innenriksgate A22, det vil si at det høyst sannsynlig vil bli busstransport. Avgangen til Zürich klokken 16:10, den går fra D3. Jeg har Göteborg-avgang på min liste, men jeg har dessverre ikke noe gate på den. Haugesund 16:55 går fra B2, Trondheim klokken 17 går fra A12, Bergen 17 A2, Kristiansand klokken 17 går fra A14. Ladies and gentlemen, we have important information for those of you who are connecting domestic flights. If you have checked luggage and you are continuing on a domestic flight in Norway, you have to pick up your baggage, go through customs and then recheck your bags. And this applies even if your bags have been labeled all the way to your final destination. However, if you are traveling with hand luggage only, you can proceed directly to the domestic gate. And if you have an international connecting flight, you can also just proceed to your next gate. You do not have to pick up your baggage. That's for domestic flights within Norway only. And we are supposed to park at a domestic gate. That means that there probably will be a bus transfer into the terminal building. And I can tell you that the flight to Zurich has passed 4 will depart from gate D3. I have the flight to Gothenburg on my list, but unfortunately I haven't got any gates. Then we have some domestic flights, Haugesund 5 minutes to 5, depart from B2, Trondheim at 5 o'clock from A12, Bergen at 5 o'clock from A2, and finally Kristiansand 5 o'clock from A14, and cabin crew tickets